Hva synes du om å ha vært her på Seljestad og fått opplevd kakedansmusikk? Alle tiders. Elsker dansen ja. Selv og alt det der. Det har jeg gjort i mange år. Det har vært veldig koselig å ha dem her. Og det at vi fikk ha publikum til det vi skulle framføre var veldig greit og fint. Og så er det jo hyggelig å snakke med dem, for at vi omgås ikke så mye ellers. Så det er en fin mulighet. Det er ja. Så fint, vet du, å få utenifra og inn til oss. Kanskje for å blande litt miljø. Og blande litt. Ja. Ja, det er veldig flott. Ja, det er veldig og greit. Og vi er glad i hverandre. Ja. Vi treffes.